Tusen takk, Siri. Jeg vil også takke Siri for en sånn... Altså, hun et råskinn. Du står på og står på. Takk til organisasjonen her, og takk til dere som med på å få folk på banen hvert bidige år. Og det virker som det behov for dere hvert bidige år fremover også. Dette har jeg lyst til å si litt om. Altså, jeg har sittet her inne i 4 år, ute igjen i det fri nå, men jeg jobber for det samme på forskjellige plattformer. Det som slo meg da jeg satt her inne på Stortinget i 4 år og jobbet for naturmangfold hele tiden, det var jo hvor utrolig lite kunnskap det var rundt de store rovdyra. Altså, jeg har ikke sett noen sak her inne som har blitt diskutert mer ut fra synsing og tro og så lite kunnskapsbasert. Det forferdelig å se. Kanskje det sånn at de må bare stappe huet langt ned i sanden og ikke ville vite. Eller så det altså et enormt informasjonsbehov også der inne. Det tragisk å legge merke til. Dette skal ikke være noe seminar om biologi, men jeg vil allikevel ta opp stafettpinnen litt ifra en dag. For biologien til ulven utrolig interessant, og man skal huske på det at biologien til ulven, den skulle bety at vi skulle forvalte ulven ganske annerledes. Det har jeg lyst til å komme litt inn på. Altså, ulven har først og fremst 4 bein. Den vandrer kolossalt. Den vandrer fra hovedutbredelsen sin i Sverige inn i Norge. Dette her vet vi. Og så har vi en ulvesone langs grensa. Dette vet vi også. Jeg vet ikke hvordan ellers skulle ligge igjen faktisk, hvis vi skulle ha en ulvesone i hele tatt. Det ville komme ulve fra Sverige uansett. Sånn er det. Og det ungulver som skal ut fra reviret sitt inn i hovedutbredelsesområdet. De går vestover, de går inn i Norge, der hvor det helst litt lite snø, godt med byttedyr, det vil si elg og rådyr og så videre, og da havner de der de havner, og det oftest i ulvesonen. Så hvilke følger får dette her? Jo, de har også territorier, ikke sant? De har såkalt revir, som disse flokkene forsvarer. Og vet dere, det mellom kanskje 300 kvadratkilometer og 2000 kvadratkilometer, et sånt såkalt lederpar, et alfapar forsvarer, med valpene sine. Dette her jo helt vesentlig kunnskap, som alle her inne skulle visst om, og i hvert fall tatt konsekvensen av, for det betyr dere at om det 4, 6, 8 eller 12 flokker i ulvesonen, så tar de ikke noe mer beitedyr, for det ikke beitedyr der. Men det som ville skjedd, det var at de ville vært det beste oppsynet for eget territorium, for at ikke nye ulver skulle komme inn. De bedre enn SNO, de bedre enn jegerne, de bedre enn politi til å forvalte sitt eget territorium, slik at det ikke kommer ungsvenske ulver inn vestover, inn i sauområdene. Så derfor, dette her jo åpenbart, etter min mening. Så uansett hva en sittende statsråd gjør eller ikke gjør, hvis han skal følge slavisk dette her idiotiske stortingsmålet, så det sånn at han vil få et ulveslakter i hvert år fremover. Det kommer ulver igjen. Det kommer ulver igjen. Og så tror man det av politiske grunner, så skal man ta ut de flokkene. Så det antagelig altså en bjørnetjeneste på beitenæringen lenger vestover. Dette her jo kunnskap som man skulle brukt. Vi vet det. Så kan man jo si da, ja, men kjære Arne, du vet vel det at disse ulvene får valper? Ja, det vet jeg. Jeg har fulgt etter ulvens fotspor i mange, mange år. Jeg kjenner jo til at de får valper, herre min Gud. Men hvor vandrer de hen? Vandrer de vestover inn i beiteområdene? Det det ikke gjør. Hvorfor de gjør det, strides man om. Men over 90% av de valpene som blir født i ulvesonen, de vandrer østover, tilbake igjen i hovedutbredelsesområdet. Og dermed så ikke dette en knoppskyting til masse ulver som går vestover inn i beiteområdene. Dette vet vi av kunnskaper. Det publisert på internasjonale papers med referi, som det heter. Så det gjennomdiskutert, vi vet det. Og attpåtil så klarer altså det huset bak her, og et flertall på Stortinget, det mange gode unntak, men det for få. De har klart også å sette spørsmålstegn med genetikken, at ikke Skandul og de forskerne som jobber på høyt faglig nivå, det internasjonalt kjent, ikke klarer å skjønne hva slags genetisk komposisjon ulvene i Skandinavia har. Ja, ikke sant? De skal overprøve og overprøve makene til greier. Det sånn at de også skal spørre om hva slags medisin vi skal bruke på sykehuset og overprøve norsk medisinforskning? Det merkelige greier. Veldig merkelige greier. Så har jeg lyst til å si
at det er en del sånne andre poenger rundt biologien til ulven. Er den farlig? Det blir brukt enten bevisst eller ubevisst at man frykter ulven. Vi skal ta det på alvor, på samme måte som noen som er redd for å kjøre i heis. Man er redd for mørket, man har flyskrekk. Så det er klart, dette skal vi ta på alvor. Men stort sett så hjelper det med opplysning. Og jeg var selv nede i Romania, noen av dere har sikkert sett den videoen som jeg har lagt ut også på egen sånn Facebook-side, hvor det er tre jegere som blir intervjuet i et land som har mange tusen ulver. Og de tre jegerne sier at de bare trekker på skuldrene og ler når jeg spør om ulvens farlighet. Det er den overhodet ikke, det er inne på skolen å informere om ulv. Også den er ikke farlig så langt vi kan støtte oss til statistikk, og noe annet har vi ikke. Og da er altså det også argumentet borte. Så er det noen som sier da, ja, men Arne, han tar jo elg. Han tar rådyr. Selvfølgelig, du får ikke en ulv. Uansett, sier de, til å bli veganer. Har ikke sjans. Den spiser kjøtt. Faktisk så gjør den det, altså. Og poenget er det så farlig da, om store grunneiere og bytter Trysil, eller hvor du måtte være hen, får 11 elger på kvota si, og ikke 13, så la vi ulven få 2 da. Er ikke det greit? Jeg har reist masse rundt i verden. Og så har jeg sett, jeg sammenligner Norge, altså jeg har aldri sett et sted, et hjørne av verden, hvor vi deler mindre med våre medskapninger av viltet enn det vi gjør i Norge. Helt utrolig. Alt skal liksom i fryseren. Sånn er det her. Og hva er det da helt til slutt som skaper sånn sinne, kanskje frykt og forakt for dette her dyret? Jeg må si det sånn at jeg har prøvd å finne ut av det. Jeg lagde en film om det en gang også på NRK. Hva er ulvens vesen? Jo, selvfølgelig kan den drepe store dyr. Den gir respekt og på en måte ærefrykt hos nordamerikanske indianer og så videre, fordi den er i stand til det her. Men samtidig så er det sånn, tror jeg, at ulven har blitt et symbol. Den har blitt på symbol for all elendigheten i norske bygder. Vi er enige at norsk jordbruk er presset fra mange hold. Internasjonale avtaler, flertallets jordbrukspolitikk, kanskje distriktspolitikken, sentralisering. Dette er riktig. Men er det ulven som har ansvaret for det? Nei, det er det da faktisk ikke. Helt til slutt, jeg har ikke tid til mer, det er som jeg kaster hele manuskriptet vekk. Poenget er det at hvis dere har sorgreaksjon etter det som har skjedd, kjære naturelskere, står dere med en sånn sorgreaksjon etterpå? Det tror jeg sikkert mange av dere gjør. Da skal jeg bare oppsummere det jeg sier. Det kommer ulver inn igjen. De kommer inn til de ledige territoriene, enten det er på Finnskogen, der oppe i Trysil, i Marker, Østmarka, eller hvor det måtte være. De kommer igjen! Men kjære dere, nå må vi ta til vettet, så må vi la være at det blir et sånt slakter i hvert eneste år, og det må altså snart både stortingsflertall og statsråden skjønne. Tusen takk.